Jeg heter Kristina Birkeland. Jeg er 22 år, og jeg jobber i Mattilsynet som førsteinspektør på fiskehelse og fiskevelferd. Vi fungerer egentlig som en slags dyrepoliti. Vi passer på at oppdretterne følger de lovene og reglene som gjelder. Nå skal vi telle lakselus. Da tar vi opp 20 fisk fra hver mer, og så rekner vi ut gjennomsnittlig antall lus på hver fisk. Oppdretterne de er påkrevd å telle lus i halve anlegget sitt hver uke når temperaturen er over 4 grader. Og hvis de har mer enn en halv kjønnsmoden holus i snitt per fisk, så blir de nødt til å avluse hele anlegget sitt. Null. Jeg synes det er utrolig meningsfullt å jobbe i Mattilsynet. Jeg føler at vi gjør en veldig viktig jobb. Vi passer på fisken og sørger for at den har det godt, og det er utrolig viktig for meg. Nå skal jeg ta ut prøver til analyse for stilbenet. Det er et hormonlignende stoff som er forbudt i fisk, så det vil vi helst ikke finne noe av. Vanligvis så kommer egentlig alle de prøvene tilbake igjen negative. Men da har vi jo bevist at det ikke er noe i fisken. I og med at vi er myndighetspersoner som utøver kontroll på oppdrettsanlegg, så blir vi jo av og til nødt til å ta upopulære avgjørelser. Men vi gjør det jo for å fremme god fiskehelse, og det synes jeg er utrolig viktig. Jeg synes det ser veldig bra ut dette her. Det har jo ikke mye lus, og det drar død fisk hver dag, og det ser veldig fint ut. Lav dødelighet har det også. Dette er vi fornøyd med. Kjempeflott. Jeg er utdannet fiskehelsebiolog fra Universitetet i Bergen. Det er et femårig profesjonsstudie der en ender opp med en mastergrad i fiskehelse. Og så får en reseptrett på lik linje med veterinæren når det gjelder akvatiske dyr. For å komme inn på fiskehelsestudiet så må en ta realfag. Jeg gikk på jordbruksskole, og derfor måtte jeg ta noen ekstra fag utenom for å komme inn på fiskehelsestudiet i Bergen. Jeg har alltid vært veldig glad i dyr. Helt ifra jeg var veldig liten, så hadde jeg bestemt meg for at jeg skulle bli veterinær. Nå ble det jo ikke helt sånn, men jeg synes jo det kom veldig nært. Når tiden kom for å ta valget og gå videre, studere videre etter videregående, så synes jeg at fiskehelse virket litt annerledes og spennende. Og jeg har ikke angret på at jeg begynte på fiskehelse i stedet for.